som het blånisser. Hva blånissenes viktigste regel? Og blant dem en prinsesse som var redd for alt. Kan ikke du prøve å gå ut en gang? Hun bare ikke modig. Hvis man aldri redd, så kan man heller aldri være modig. Men så skjer noe som forandrer alt. Du har fått gråsyne, og da tar livet slutt. Min far kan ikke se blåfargen lenger. Hans tid snart omme. Det må da være noe som kan få ham frisk igjen. Det noe som husfolkene har. For å redde den hun elsker høyest, Skal du ut? må hun gjøre det hun frykter mest. Det fjellrose. En blånisse jeg traff på veien. Blånisse? Hvor dere? Han leter etter oss. Vi må ut! Fremmede. I Blåfjell. Et fjells hemmelighet. Hva det som finner sånn? Man skal ikke bry tankene sine med det man ikke har noe med. Kom meg inn, skal dere se! Og alles liv Har du ledet en av husfolkene hit? er i fare. En magisk julefortelling. Om mot. Vennskap. Og nisser. Et eventyr for hele familien. Julenatt i Blåfjell. På kino fra 13. november.